Verden jo et veldig stort sted, og det veldig mange utfordringer det går an å ta tak i. I flere andre land så fullfører de barneskolen, men de klarer ikke å lese og skrive. Vi snakker mye om at vi den første generasjonen som kommer til å merke konsekvensene av klimaendringer, og vi også den siste som faktisk har muligheten til å gjøre noe med det. En annen ting for eksempel det med barnebruder og menneskehandel og til og med slaveri. Vi må lære å akseptere at andre har andre meninger. Jeg blir demotivert av å høre at kvinner tjener mindre enn menn. Man ikke verdt noe mindre bare fordi man annerledes, fordi man fra en annen kultur. Bærekraftsmålene til FN det jo på en måte oppskriften på hvordan vi skal skape et godt samfunn for alle, også i fremtiden. Jeg føler vi veldig heldige som bor i Norge. Vi har kommet veldig langt, men det også viktig at vi som i den heldige posisjonen vi i, har muligheten til å stå opp for de som ikke nødvendigvis i den heldige posisjonen. Selv om man føler at man en liten person i en veldig stor verden, så har man faktisk en mulighet til å bidra selv også. Jeg mener at barn og unge en veldig viktig stemme. Jeg har lyst til å bruke min stemme til å påvirke samfunnet i en bedre retning. Og jeg mener at tiden for det nå.